Når du ferdig å redigere en film, så trenger du å publisere den. Og det gjør du på følgende måte i programvaren til Insta360. Hvis dere legger merke til, på toppen av skjermen så er det en pil opp til høyre. Hvis du trykker på den, så får du mulighetene til alle stedene som du kan publisere. Jeg har funnet ut at det enkleste faktisk er å ta og velge til album. For det er uansett det han gjør først. Først så produserer han filmen til harddisken lokalt på iPaden, og så publiserer man da den 360-videoen opp til en av kanskje de tjenestene som du ser på skjermen her. Vanligvis så bruker jeg YouTube, for YouTube støtter på en veldig ålreit måte 360-video. Og det gjør selvfølgelig de andre her også. Så da trykker jeg på album. Så er det en viktig ting, fordi at når jeg går til valget til høyre her, nemlig 360-video, så får jeg muligheten til å få selve 360-videoen. Den andre valget, som heter Fixed Frame, det bruker man hvis man skal ha et spesielt utsnitt av videoen. Så man må huske på å gå til Insta 360-360-video her, og så trykke på haken i høyre hjørne. Når det skjer, så tar det selvfølgelig lang tid, og jo eldre iPad du har, jo lengre tid vil denne prosessen ta. Nå overføres altså videoen til den lokale lagringen på iPaden. Når nedtellingen kommer på 100%, så er filmen laget, og da trykker man på Confirm nede i midten. Og nå har altså denne filmen kommet i mine vanlige bilder. Og det dere vil se er at nederst her så har jeg nå 360-videoen liggende. Hvis jeg trykker på play, så skal jeg bare vise dere at det er det der. Selv om han ser ut som han er en kjempebred film akkurat nå, så kan jeg fortelle at når du laster den opp i en tjeneste som støtter 360-video, så vil videoen bli panorerbar. Og det gjør du ved å trykke oppe til høyre her, trykke på pil oppover, og da kan du velge de tjenestene som du vil laste opp til, for eksempel YouTube. I dette tilfellet kan jeg velge OneDrive. Jeg går inn på OneDrive, velger filene mine på OneDrive, og her skal jeg ha en som heter Film. Da går jeg inn på Film, og så trykker jeg Last opp her. Og nå ser dere en nedtelling. Denne korte videoen på 1 minutt ble på 700 MB, så den er jo da ganske stor, og det kan ta ganske lang tid å laste opp. Og pass på at iPaden ikke går i dvalemodus, for da må du starte hele jobben på nytt igjen.